Sala nærmer seg målrekord, Nunes åpner opp på målkurken, og Xabi Alonso har tatt over en tysk storklubb. Velkommen til pausepraten torsdag 6. september ved Stefan Fosse. Mohamed Salah skåret sitt 35. mål for Liverpool i Champions League på tirsdag, og nå nærmer egypteren seg en ny målrekord. Høyrekanten har nemlig bare Didier Drogba, og Sergio Aguero foran seg på listen over mestskårende i turneringen for et engelsk lag. Oddsen skal være ganske god på at egypteren tar rekorden denne sesongen, og kanskje han gjør det allerede i høst. Salah var i alle fall en fornøyd mann etter kampslutt. Det var en god kveld. Ikke perfekt, men det viktigste er å vinne kamper hjemme. Spesielt når vi har en tøff gruppe og tapte den første kampen, sa egypteren. Mohamed Salah skåret, men det gjorde ikke Darwin Nunes. Uruguayaneren kom til en rekke sjanser mot Rangers, men det ble ikke nettsus for Liverpools spiss. Etter kampen ga han et intervju med TNT Sports Brasil. Noen ganger føler jeg meg litt ubesluttsom, og at jeg ikke er full i selvtillit. Men med tiden blir det bedre. Manageren gir meg alltid selvtillit, og det samme gjør Pep Leanders og Vito Matos, som alltid er de som oversetter til oss. Han gir meg selvtillit, sa Nunes. Uruguayaneren var god mot Rangers, men sliter med å sette sjansen han kommer seg til. Det er viktig at de snart sitter, og det tror han også selv at de vil gjøre. Målene vil komme. Det er som ketchup-effekten. Når det kommer ut litt, så løsner det, og alt kommer ut. Han har også hatt problemer med språkbarrieren etter hans ankomst i sommer. Sannheten er at jeg ikke forstår noe som helst når menneskene snakker i møtene. Jeg spør selvsagt lagkameratene om hva han har sagt, men han er veldig klar på hva som er spillestilen hans, fortalte Nunes. 23-åringen får nok muligheten til å score mål mot Arsenal på søndag også. Det blir spennende å se om han får fornyet tillit fra start på topp av Jørgen Klopp. Jordan Henderson har heller ikke hatt en veldig god sesongstart, men på tirsdag var kapteinen til å kjenne igjen på midtbanen. Mot skottene kontrollerte han Liverpools spill sammen med Thiago, og han virket å ha risset av seg skaden han pådro seg mot Newcastle i august. Jeg synes spesielt førsteomgangen var meget god. Vi fikk et flott mål og kunne hatt et par til, men alt i alt tenker jeg vi bør være fornøyde med prestasjonen, sa Henderson til liverpoolfc.com. Nå ser han frem mot Arsenal-kampen på søndag. Han tror de røde må være på 100% for å i det hele tatt ha en sjanse for et godt resultat. Vi må ta denne kvelden, bygge på det og prøve å være enda bedre på søndag, avsluttet han. En av spillerne som ikke var å se på tirsdag var Arthur Melo. Brasilianeren har vært i knallhard opptrening de siste ukene, men han var hverken på banen eller på benken mot Rangers. Det har fått flere til å spekulere i hva som er galt med midtbanespilleren. Arthur deltok nemlig på den åpne treningen med laget mandag kveld, så det var overraskende at navnet hans ikke dukket opp i troppen på tirsdag. Jack Lusby i thisisanfield.com spekulerer i at han har blitt syk eller blitt skadet. Han merket seg nemlig at Liverpool-spillere og trenere ankom Anfield med munnbind, noe som ikke er normal prosedyr lenger. Det kan hinte om at det er sykdom i troppen. Noe er nok galt med Arthur, for Liverpool kunne stille med 12 spillere på benken mot Rangers. Blant dem satt 17 år gamle Stefan Bajcetic, som spiller i samme posisjon som brasilianeren. Det vil trolig komme mer informasjon om dette på Jürgen Klopps pressekonferanse i morgen. Tidligere Liverpool-spiller Xabi Alonso har blitt ansatt av Bayer Leverkusen som ny hovedtrener. Det bekreftet den tyske storklubben onsdag. Det blir ikke en enkel oppgave for spanjolen, for det blir nemlig hans første trenerjobb på toppnivå. Etter spillerkarrieren, som endte i Bayern München, har Alonso hatt trenerjobber for Real Madrids under 14-lag og Real Sociedads B-lag. På våren i 2021 var han nærme en jobb i Borussia Mönchengladbach, men han valgte da å signere en ny avtale med Real Sociedad. Nå skulle han ta over et kriserammet Leverkusen, som bare har vunnet én ligakamp i Bundesliga denne sesongen. Klubben ligger også nest sist på tabellen med 5 poeng. Det har også gått litt trått i Champions League. Den tyske klubben står for øyeblikk med 3 poeng etter 3 kamper, men mulighetene for avansement er fremdeles til stede. Vi ønsker Alonso lykke til. Innen her på Liverpool.no kan du lese mer om Keitas utsettelse av kontraktsforhandlingene med Liverpool, hvordan det gikk med tidligere rød keeper i Champions League denne uken, og hvordan økonomien til Liverpool vil bli om det ikke blir topp 4 denne sesongen. Du har akkurat lyttet til Pausepraten, en podcast fra Liverpools offisielle supporterklubb som gir de viktigste nyhetene fra Liverpools siste 24 timer. Podcasten vil blankt ut på alle hverdager i tiden fremover. Vi holder oss selvfølgelig helt oppdatert også på vår hjemmeside liverpool.no.